Hei, jeg heter Nina, dette mitt syrom og serien min Nina Syrom. I dag skal jeg vise deg hvordan du tegner og syr en veldig enkel topp fra Lutherlås-systemet, men jeg synes den så elegant ut på bildet. Den har jeg funnet i 2 hefter for dere som er interessert å sy akkurat den samme. Det ene det er altså supplement 288, modell nummer 141. Og det andre er at det finnes i et av disse classic ekstraheftene, og da er det som heter supplement 34, modell nummer 61. Men generelt sett så er dette jo hvordan du kan sy en sånn vannfallstopp, altså med en drapering foran i halsen. Den har ikke ermer, den er bare skulder som er på en måte ned på armen. Og så er det jo belegg inni, sånn at du får en fin åpning når dette vannfallet, eller den draperingen, henger. Her har jeg valgt også å bruke et stoff i en kontrastfarge til den draperingen, og du ser det ikke veldig mye når toppen er ferdig, men bare akkurat litt, så det kan du jo leke litt med. Hele toppen er vrangsydd. Og det gjør at den blir veldig ren og pen, både på utsiden og på innsiden. Så vurder det når du skal gjøre det. Jeg vet det kan være fristende å kutte ned på beleggets størrelse, men det at belegget er såpass stort, det gjør at du får den passe tyngden i draperingen foran. Så ikke gjør det. Heller vurder om du ønsker å ha belegget litt grann større, sånn at det dekker hele bysten din, for eksempel. Og særlig kanskje hvis du syr i stoff som kan være litt gjennomsiktig, for her er jo faktisk muligheten til å gjøre det, i og med at du har et stort godt belegg. Husk at du bruker 2 mål når du skal bruke Lutherlås-systemet. Du bruker altså brystmålet og hoftemålet, og jeg skal vise deg hvordan du tegner opp mønsteret. Jeg viser bare forstykket, for bakstykket er helt identisk. Og så skal jeg ikke vise ved symaskinene hvordan du syr, men jeg skal bare vise hvor jeg har sydd sømmene, sånn at du kan gjøre det samme. Da håper jeg at filmen ikke blir så lang, og at interessen holdes oppe hele tiden. Før jeg går videre, så skal du få se et bilde av meg i toppen. Jeg er rett og slett kjempefornøyd. Hvis jeg lener meg litt sånn, så kan jeg sette inn bildet her. Jeg er helt sikker på at dette kommer til å bli et av mine standardmønstre for å sy klær. Og faktisk så tror jeg at den draperingen er noe jeg kommer til å ta med meg til t-skjortemønsteret mitt. Sånn at jeg også kan bruke den med isatte ermer, og kanskje da lange ermer når vi nærmer oss vinteren. Det tror jeg faktisk hadde blitt kjempefint. Men jeg har så masse planer, så jeg får se hva jeg rekker. Men det er greit, da går vi i gang nå. Det er denne toppen jeg skal sy. Det er altså nummer 141 fra hefte nummer 288, men du finner også det i den Classic-serien som jeg sa tidligere. Og mønsterdelet her ser slik ut. Den er til både modell 141 og 142. Det er lengdeforskjell her med en splitt i siden. Så jeg skal da sy den korte varianten. Så har den belegg øverst, og så ser dere halsen her er skikkelig vid, og det er for å få den draperingen i halsen her. Og det er belegg på begge, både foran og bak, som går faktisk et godt stykke ned, og ned 3 cm under der hvor ermåpningen er. Så da skal jeg vise hvordan jeg tegner det. Jeg tar alltid en kopi. Jeg liker å ikke bruke arkene mine, så jeg har tatt en kopi. Jeg har teipet det opp på arket mitt. Og en annen ting, et lite triks, det er at det er veldig viktig når du skal plassere målbåndet, at det er midt i krysset. Og da er det av og til lettere å stikke stiften ned først, sånn at du har på en måte punktet. Alle mål fra og med livet og opp tar du med brystmålet ditt, og alle mål under tar du med hoftemålet. Så da finner du brystmålet ditt, setter inn stiften, og setter den da midt i krysset. Sånn. Når du tegner det rundt, så er det viktig at markeringen skal skje på samme side av målebåndet som stiften er plassert. Det er veldig viktig, hvis ikke så får du feil mønster. Så jeg begynner med altså
28,5. 27. 29. 32. 35,5. Og så kommer skulderen her med 33. 34. 34 og 24,5. 14. Og 17,5. Når jeg går til de nederste punktene her, nå som er under livlinjen, så skifter jeg til hoftemålet. Jeg trekker 31. 41,5. 41. Ja, det var det. Nå skal jeg forbinde linjene her. Så jeg begynner på den lengste linjen, som er midt foran, altså senterfront. Sånn. Og halsåpningen. Sånn. Dette er altså midt foran, så skal klippes mot brett. Sånn. Dette er altså ermeåpningen. Den skal sluppe der, så jeg bare markerer den der, og så finner vi en fin kurve her, sånn. Sånn. Og så ser jeg nå at det er punkt i livet der det går ganske langt inn. Så jeg bare måler for å se hvor bred den er i livet. 26, det er jo stretchstoff, så jeg tror jeg legger på litt grann der. Nå skal vi se. Så sier jeg bare, jeg gjør noe sånn. Sånn. Og så skal modellen jeg skal sy, 141, den er altså 15 cm opp fra den nederste kanten. Denne linjalen er 15 cm bred, så jeg kan gjøre sånn. Men jeg vil ha 2,5 cm opprett. Det er sånn. Og da er egentlig lengden grei, så jeg kan kutte den her allerede. Og så skriver jeg på her. Sånn. Og så skal jeg legge til sømmon 1 cm. Du bruker det sømmonet du er vant til, men det er bare viktig at du bruker det overalt. Ikke overalt. Det er viktig at du bruker det sømmonet du har tegnet inn. Så tegner du inn 1 cm sømmon, så må du bruke det når du syr.
hvis du skal forstørre mønsteret, så er ikke det ved å justere sømmåene, da er det med å forstørre mønsterdelene. Tegner du inn 0,7 cm sømmån, så bruker du det, eller en kvart inch, da bruker du det, men ikke bruk sømmene for å justere størrelsen. Sånn. Så sier de det at ca. 22 cm ned, ja, der, til 3 cm nedenfor ermåpningen. Her, noe sånt. Sånn. Her skal det være belegg. Nå pleier jeg å ta det ved å først klippe ut forstykket. Deretter så klipper jeg disse delene fra hverandre, så jeg bruker den, så jeg tegner ikke dobbelt opp. Det jeg i tillegg gjør, det er at jeg har et stempel, som jeg da skriver på dato, og hvilken del dette er, hvilket mønster det er, og hvilket supplement det er, brystmål og hoftemål har brukt, og hvordan jeg skal klippe delen. Så fyller jeg ut prosjektarket mitt, så du kan laste ned gratis fra nettsiden min. Så da er forstykket det del nummer 1, og belegget til forstykket er del nummer 2. Det er mønster nummer 141 fra supplement 288, eller mønster nummer 61 fra supplement 34, det er sånn klassik, med brystmål, hoftemål og klipp en gang mot brett. Sånn. Da klipper jeg ut mønsterdelene mine, og så er de klart til å bli klippet ut i stoff. Da skal jeg klippe ett førstykke, ett bakstykke, ett belegg til førstykke, ett belegg til bakstykke. Jeg har klippet ut alle delene mine. Jeg har klippet ut bakstykket og forstykket, og lagt de sammen rette mot rette. Og så har jeg klippet ut beleggene til bakstykket og til forstykket. Jeg har valgt en kontrastfarge på belegget til forstykket, for å få litt annen farge når den henger litt ned. Nå skal jeg begynne med å sy skuldersømmene på både bakstykket og forstykket. Og vanligvis så sier jeg alltid at jeg liker å stabilisere skuldersømmene med en sånn klar strikk, eller englestrikk, eller fremillionbånd, når jeg syr i stretchstoffer. Men det skal jeg jo på ingen måte gjøre her. For her ønsker jo jeg at denne faktisk skal henge litt ut på skulderen. Så her blir det ingen stabilisering. Hvis jeg skal stabilisere noe på denne toppen her, så er det bare området her i nakken, når jeg syr det sammen i halsen. Men nå syr jeg altså sømmene her, på både beleggene og på ytterstoffet. Nå er skuldersømmene sydd, og jeg skal legge nå forstoff og ytterstoff rette mot rette. Og så skal jeg sette nåler rundt, sånn at jeg treffer alle steder, og så skal jeg sy halsåpningen. Nå begynner jeg med skuldersømmene. Og så syr jeg rundt. Da har jeg sydd rundt hele. Og når den blir vrengt gjennom her, og så blir den seende noe sånn ut. Nå skal jeg sy
ermeåpningen, og jeg skal vrangsy den, så jeg skal vrenge dette tilbake, og så skal jeg bruke burrito-metoden, fra hakk til hakk, og det tror jeg egentlig jeg skal klare, hvis jeg ruller den sammen inni her, sånn. Så skal jeg sy sammen fra dit. Jeg skal jo det. Fra hakket der. Til hakket der. Sånn. Da gjør jeg det først nå, på den ene siden. Nå ligger det også rette mot rette. Sånn, nå kan jeg trekke den ut. Så skal den være en pen ermeåpning der. Så der. Jeg skal stryke litt på det etterpå. Så gjør jeg det samme på andre siden. Jeg legger altså dette inni, og så legger jeg rette mot rette. Og så syr jeg fra hakk til hakk. Og etterpå, når jeg har gjort det, så tar jeg bare og kaster over her med en overlocker på belegget. Det rakner ikke, men det er greit å ha gjort det. Sånn. Da kan jeg vrenge ut hele arbeidet mitt. Skal vi se. Så nå har jeg fått sydd halskanten, ermene, og jeg har kastet over. Nå skal jeg sy sidesømmene. Og det tenker jeg ved å gjøre ved å legge disse sammen. Sånn. Nå skal vi se. Der, og sy fra belegget her oppe og helt ned. Så jeg setter nål her i siden, for her vil jo det treffe. Under armen. Sånn. Der. Så jeg syr altså fra belegget starter og helt ned. Og det samme gjør jeg på andre siden. Jeg finner altså beleggdelene mine her og legger de rette mot rette. Sånn. Så syr jeg fra den siden og helt ned.
Da er hele toppen faktisk ferdig. Da har vi vrangsydd alle sømmene, så alt ser pent ut på innsiden. Og nederst så har jeg bare lagt opp med en coversøm. Du kan også bruke en tvillingnål eller zigzag hvis du vil det. Og inni så har jeg bare kastet over belegget. Dette blir en veldig, veldig fin topp. Og denne stikker bare litt frem. Jeg skal vise bildet når jeg har den på. Så det var også en morsom detalj som gjør at du kan kanskje bruke litt spennende stoffer på innsiden. Hei, har du vært med meg helt frem til nå? Tusen takk, det var hyggelig. Jeg håper jo at du har lyst til å fortsette å følge meg, og letteste måten å gjøre det på egentlig er jo faktisk å klikke på den abonner-knappen her på YouTube, sånn at du får varsler. Det får du hvis du trykker på den lille bjellen også. Da får du varsler når jeg legger ut nye filmer om ting jeg syr og ting jeg gjør. Så da ses vi snart igjen. Takk for nå.